Når gamle sønnen er hjemme og setter kjæreren her, da har ikke vi nett opp. Da er vi låst. Her i Rørvik så oppgraderte vi mobilnettet med 4G tidligere i år. Da la vi også fiber til basestasjonene der. Og basert på det så, da så vi at det lå til rette for å nå både bedrifter og privatmarkedet med høyhastighets bredbånd. Det at Telenor nå tar skrittet og bygger ut bredbånd for bedriftsmarkedet og for privatmarkedet, har egentlig alt å si for oss. Uten bredbånd så kan vi ikke virke på Rørvik, da må vi flytte ut. Nå har vi muligheten til å bli på Rørvik, vokse i Rørvik, og ikke minst gir vi også våre ansatte mulighet for å kunne sitte hjem og jobbe. Og samtidig som ungene er på YouTube og kona streamer Netflix. God bredbåndsdekning gir nye muligheter både hjemmefra og fra bedriften i Rørvik. Dette vil gjøre at vi også i framtida kan levere gode tjenester både fra hjemmekontor, fra private husholdninger og ikke minst skape nye arbeidsplasser i Rørvik. For meg og mine elever så er det jo viktig da, at vi har de digitale rammebetingelsene på plass for å kunne møte framtida. Og være med på den utviklingen som skjer her i regionen. Jeg vil fortsette å utvikle bedrifter på Rørvik, og mine ansatte vil også fortsette å bo her. Og derfor så er Telenors utvikling av fiber utrolig viktig for oss. Og vi setter stor pris på det. Det gjør vi.